Bergen, og Norge er der inne, og det er solnedgang, og det er rosa, og det har snødd i Bergen. Og jeg har vært kraftig forsinket, for det pleier jo ikke å snø i Bergen. Og det har tordene, og det har lyna. Hvor mange plattformer har vi som vi ser herfra? Det er 6-7 flyttbare borerigger og 3 faste. Ok. Når det er riktig godt vær, så ser jeg 4-5 andre i horisonten. Ja, for nå ser vi til og med fastlandet. Det er jo en grisenydelig dag. Der kommer den. Der kommer helikopter, ja! Fabelaktig! Men det er jo masse folk som skal ut og inn hele tiden. Og i går var alt kansellert, så i dag er det kø. Og her kommer det til! Det er jo nydelig! Er det ikke fint? Og denne Troll Charlie C er fast i havbunnen med 16 kjempedigre ankerkjettinger. Mens, ikke West Vanguard, men West, hva for noe? West Venture. West Venture, den har propeller. Så den svære riggtingen der, den er frittflytende, men holdes i posisjon av masse motorer. Det er jo übergenialt da.